Ragnhild Wennberg fra Agder Venstre og Grunde Almeland fra Oslo kan gjøre seg klar. Vær så god. Tusen takk. Landsmøte, venner, dette har jeg aldri gjort før, så det kommer til å bli det beste jeg noen gang har gjort. Jeg valgte å gå inn i politikken fordi jeg ville være en stemme for de som ikke alltid kommer til ordet. Og hver dag i Norge så diskrimineres mennesker. Det er mennesker i Norge som ikke får menneskerettighetene sine ivaretatt. Det finnes foreldre som håper at de dør før barna sine. For hvem skal kjempe for rettighetene til barna den dagen de ikke er der for å gjøre det lenger? Det finnes unge mennesker med masse liv igjen å leve, som har fått livet snudd på hodet på grunn av en ulykke eller et hjerneslag, og som bor på sykehjem. Det finnes mennesker som legger seg og lytter, for de vet at lenger bort i bofellesskapet, i det kommunale bofellesskapet, bor overgriperen. Og de kan hverken stanse vedkommende eller si fra til noen. Det finnes mennesker som må velge om de vil handle dagligvarer, pynte til jul eller ta en dusj, ikke nødvendigvis fordi de ikke har råd, men fordi timene med assistanse er så begrenset. Det finnes ungdommer som ikke kan bli med på ferie med venner, fordi den tilgjengelige assistansen er knyttet til boligen og ikke personen. Som ikke kan leve frie og selvstendige liv, for alt koker ned til kommuneøkonomi, tolkninger av regelverk og rundskriv, den enkeltes og de pårørendes ressurser, og ikke minst hvor mange som oss som åpner munnen og taler deres sak. Som anerkjenner at Norge fremdeles diskriminerer en stor del av befolkningen, og som samarbeider med de som har skoene på for å finne løsninger for hvordan vi kan gjøre noe med det. Vi snakker mye om bærekraft i Venstre. Vi snakker om grønne og levende lokalsamfunn. Vi snakker om frihet og muligheter. Det handler om hva lokalsamfunnet skal være for enkeltmennesker. Og kanskje aller mest om å ruste lokalsamfunnene, legge til rette for de faglige, økonomiske og menneskelige ressursene, som er helt nødvendige for at hvert lokalsamfunn skal kunne skjøtte det ansvaret og de oppgavene de skal ha. Dette er god venstrepolitikk. For det handler om å ruste mennesker og gjøre hver av oss bærekraftige i eget liv. Sånn at flere som ønsker det kan få BPA, og at det brukes som det likestillingsverktøyet det skal være. Tidligere denne uka så lærte jeg at BPA faktisk reduserer bruken av tvang. Tenk det! Kjempegodt argument for å bruke det. Og sånn at vi styrker de kommunale avlastnings- og støttekontaktordningene, sånn at overgangen mellom sykehus og kommunehelsetjeneste er sømløs, sånn at alle kan få sine menneskerettigheter ivaretatt og være trygge i sitt eget hjem. Og sånn at du og meg en dag kan dø i trygg forvissning om at barna våre blir ivaretatt. Takk for meg. Dette kommer jeg til å gjøre igjen. Takk skal du ha, Ragnhild.